I dag seilte vi godt. Ja, når vi har 4,5 knop og 5 knops vind, så 7. Vi har nå 7 knops vind. ja, det var bare nede i 4,5. Hva er grunnen til det da? Nei, vi har en knop som er strøm, tror jeg. Det var juks. Jukseseiling. Nei, ikke jukseseiling, det er god planlegging. Jeg visste jo at det blir fjerde om noen timer, så da vet jeg jo at vi får mer strøm. Det er jeg som vasker opp, men Wenche som tar bestikket. Var det bra? Jo, Når det er seiling, så er jo lurka helt rolig og stille, stort sett. Det ligger båten så flott i sjøen. Det er utrolig stille og behagelig. Det er så rolig. Slipper den her motorduren. Som du har sett, så er det smekkefullt av båter her i Ålesund. Men vi var skikkelig heldige. Vi fikk lov til å ligge utenfor et museum som heter Bilferd. Da er vi på Aksa for å se litt på hvordan været ser ut. Det ser jo ikke noe særlig ut, og det er mer drittvær. Og Undstaff kommer oss ikke langt. Men planen er å gå i hvert fall til Fosnavåg på tirsdag, hvis været er tidlig om morgenen. Da bruker vi ha en 3-4 timers vind ut i der. Det skal vi prøve. Men vi måtte hit opp for å se hvordan det så ut. Da forlater vi Ålesund etter å ha ventet noen dager. Drittvær. Ikke ventet på drittvær, men vi har ventet på sine drittvær. Og det er jo en kjempefin by. Og da ser vi akkurat den ferga som vi har vært så heldige å få lov til å ligge utenpå. Selveste bilfergen. Norges første ferge, faktisk. Bilferge.
Men nå bærer det til havs. Vi skal prøve å komme oss 2 etapper for å komme over Stad. Så første er Sandshamn, og etter det blir det Stad og Selje er plan. Da vil vi se hvordan det går, om vi klarer å komme oss over Stad og få et greit vær. Da peiser vi på, ikke? Ha det til Ålesund. Hva sier du? Du fornøyd? Ha det. Hvis noen som lurer på hva vi har på hodet, så er det headset for å kommunisere mellom hverandre bedre. Det blir ikke noe roping. Ekteskapssaver kalles det. Snakkes. Ja, hvor er vi kommet nå? Vi er kommet til Rosenlundhamn, eller Sandshamn. Nei, Sandshamn, ja. Hamn. Akkurat som det. Og hit kom vi klokka var 2:30 i natt. Og vi hadde en litt tøff tur hit. Det skulle egentlig være veldig rolig, hadde vi funnet ut, forhold til vind og alt sånn, men vi hadde jo flere ganger mye vind, og meste vi hadde var nesten 34 knop i kastene. Og så var det litt tøft å komme inn her i mørket. Det var 18 knops vind, og ikke vite hvordan det var. Det var jo ikke noe særlig lys her og ingenting, så vi måtte bare bli klasket til kai, så vi ligger kanskje ikke helt ideelt. Og i tillegg så er det veldig grunt akkurat der vi ligger, så vi har vel kanskje på det laveste 60-70 cm under kjølen, og det er ikke helt ideelt når det er så mye vind at den slår opp på det. Så det her skal vi ligge til i morgen tidlig, og da skal vi prøve å komme oss i Stad hvis meldingen er sånn. Den ser ut som, men det må vi sjekke hele tiden for å være sikker. For rundt Stad kan det være veldig stygt å gå over. Bare håper det går bra. Da har vi kastet lås, og nå skal vi gå over Stad, men det skumle havstykket. Det har vært veldig mye storm og uvær der i siste. Nå er det et lite vindu. I går så hadde vi møte med, vi er nå 5 båter her. Og en av de båtene, han har gått over Stad over 50 ganger. Så han gikk igjennom kurser og hvor vi burde gå og hvor vi ikke burde gå. Og så fant vi at han skulle bare gå sammen med oss. Så hadde vi en los på turen. Og Wenche gjør klar båten, sånn at alltid hun holder på med å løsne bommen. Sånn at vi har muligheten til å ta ut seil hvis det er nødvendig. Thank you so much. Hvis motorstoppet, så må vi kunne seile selvfølgelig. 1 minutt over 8. Hæ? 1 minutt over 8. Og vi skulle dra klokka 8, så det er utrolig. Alle sammen er klare når de skulle. Hæ? Det var han som skulle føre oss over. Selje! See you at Selje, yeah. We're going to the same place. Er vi klar? Ja. Hva er det til skogs? Ja. Bare å kliffe seg fast i dag. Det er alle båtene i gang. Da har vi lagt oss bakerst, så den minste seilbåten skal gå fremst og bestemme farta. Så kommer motorbåten etter det, og så blir det 2 tyskere og oss. Dette blir en spennende dag. Det har vært så mange dager med dårlig vær på Stad, så vi er veldig spent. Det er Stad i sikte der ute.
Da har en av båtene våre fått motorstopp, rett og slett. Nå har han hevet ut seil, og så han prøver å seile inn med land her. Vi måtte roe ned alle vi andre båtene og vente litt på han. Han har fått opp seilene, så de klarer ikke å se igjen. Kanskje du har sett ut kamera? Ja, det går greit. Jeg klarer å sette opp, men det er sånn spannende at vi... Har du gjent den siste? Ja, det er bare... Jeg skal så det mye for hjemme. Ok, jeg skjønner. Ja, vi liker å holde med oss, så ser vi hvordan det går. Vi har tatt det siste. Bare hjertet. Tusen. Ja, du venter på, de litt forsinket, har de. Ja, jeg ser hvor fint litt her. Simon, ring meg nå. Klart. Og så er det også godt på krasch. Da var vi endelig kommet i havn. Det var litt dramatikk der ute når båten fikk motorstopp. Men han ble nå slept inn til land da. Vi fikk ikke filmet så mye av det, fordi at det var så mye som skjedde. At det var nok å holde seg fast og holde styringen. Så man ser ikke så mye av drama, men det var ganske heftig. Og vi holdt på i nesten en time, over det faktisk. Vi gikk rundt der for å holde han med selskap, holdt jeg på å si. Vente på at redningen skulle komme. Men det var litt, vi gikk opp og ned, og Wenche, du ble kvalm, ble du ikke det? Du er enda kvalm. Jeg ble skikkelig dårlig. Ja. Han lurka stakkars om. Hun er helt utslitt, hun også. Men redningsskøyta kom jo ikke. Nei. Den hadde fått et annet hasteoppdrag. Så det enden på visa var at en av de seilbåtene måtte slepe han et godt stykke før redningsskøyta kom. Ja, en heftig dag på sjøen, må jeg si. Men nå er vi jo endelig i havn, og det var godt. Ja, nå vet vi ikke hvem som er hvem sin tannbørst. Sånn er det med store bølger utfor Stad. Det går litt opp og ned her. Hva er det, Wenche? Sant Sunniva. Den er helgen, som er veldig viktig her på Vestlandet. Og i middelalderen var det faktisk i hele Norge en av de 3 mest viktige helgenene. Og det er vel egentlig en oppdikta helgen da, men de hadde behov for å ha en viktig person. This was a small wrist, a small table. Was it? Stick it. Yes, you understand? How did it happen? What was the sail get destroyed? Why? Why? Strong wind. How strong wind do you have? 43 knots. That was the strong wind from Ålesund to Sandhamn. Yeah. That was one bow, and that was not so easy. Yeah. And then your sail get a little bit... I see that, and that must be repaired.
I have a long way to German. Ja. Funktionalität. Lurka var egentlig veldig glad i strender. Så når vi kommer til en plass på Løftheim, så må hun få lov å springe litt. Og når hun har sprunget litt, så... Oi. Hun sprunget litt, så... var det fint. Jeg er fornøyd med henne. Ofte. Det er ikke det verste. Hva er det for? Denne turen så har det vel stort sett handlet om å finne værvindu sånn at man kom seg sørover. Det har ikke vært sånn helt ideelt. Og nå er vi på vei til forbi Florø for å komme oss til neste værvindu. Så vi ligger der igjen til været blir bedre. Men nå har vi i dag et lite mulighet til å komme oss så langt som mulig. For nå må vi bare gønne på for å komme oss sørover. Hva du sier, Wenche? Er det bra? Ja. Er du lei? Nei da, det går bra. Det går bra, men vi begynner å bli litt lei av, i hvert fall jeg begynner å bli litt lei av at det er kaldt. Men jeg trodde jeg skulle dra sør for å få det varmt. Når det her har vært kaldt, og i nord har vært varmt. Og nå er vi jo snart i september. Ja, ja. Facebook.